sånn, og velkommen så masse tilbake til en ny video her på kanalen min. I dag så tenkte jeg at jeg skulle ha nummer 2 av sosiale medier fikk meg til å kjøpe det. Så hvis du har lyst til å se hva mer sosiale medier har fått meg til å kjøpe, så er det bare å fortsette. Og hvis du ikke har sett første videoen, så linker jeg oppe her en plass, og under infoboksen, så sjekk den gjerne ut. Så da kan vi egentlig bare starte. Det første jeg kan begynne med i dag, det er en bokserie. Nemlig 50 Shades. Det er bok nummer 2. Jeg har kommet halvveis. Jeg har sett filmen. Alle snakket om 50 Shades når de bøkene kom. Eller når første boka kom. Og da ble den egentlig litt nysgjerrig også. Så jeg har alle bøkene. Jeg har ikke lest alle bøkene. Jeg skal lese nummer 3 før siste filmen kommer. For nå har jo trailerene kommet og sånt der. Så det spoiler jo så ekstremt mye for meg. Jeg hadde jo egentlig tenkte å lese nummer 2 før den filmen kom. Så jeg tror det var 40 minutter inn i filmen, så hadde ikke kommet lenger i boka, så da var alt nytt for meg. Så ja, det er jo blandet følelser om meg, og jeg tenker jo at for min sin del så sier det kanskje litt at jeg ikke har gjort meg ferdig med. Det neste jeg har kjøpt, det er tannbleking. Tannbleking. Det har kanskje du kjøpt også. Snakk selvfølgelig om SmileLab, som jeg ikke har, som jeg legger bilder av her. Så ja, jeg har kjøpt SmileLab både i vanlig og i sensitiv. Var ikke helt greia for meg. Følte kanskje ikke at jeg fikk helt det resultatet jeg ønsket da. Men jeg har kjøpt det og prøvd det. Jeg har også kjøpt meg et par sko. De er ganske gammel og ganske slitt nå. Men de kjøpte jo på grunn av at det er Angelica Blick. Han har sin kolleksjon med Big Book for høymange år siden. Ser sånn ut. Dritfine sko. Jeg brukte dem masse. Sist jeg brukte dem var på 17. mai. Og jeg tror det var for at det var ekstremt varmt. Men fotene mine hovna så galt opp. Og jeg fikk helt sinnssyke gnagsår. Så nå er jeg litt redd for å bruke dem. Selv om det var jo tredje anledningen jeg brukte dem i bare i år. Så de har absolutt gjort nytten sin, og jeg er veldig glad for at jeg kjøpte dem. For de er dritfine. Jeg må jo nesten ta med highlighteren alle snakker om. Mary Luminizer. Det er jo da en veldig fin highlighter. Som jeg har ikke telling engang på hvor mange, spesielt kanskje norske bloggere da, har skrøttene her. Så jeg måtte jo til slutt bare prøve den selv, ja. Og det er den highlighten jeg bruker når jeg skal sminke meg, som regel. Jeg har den ikke på akkurat nå, men det er som regel den jeg tar på. For den gir en ganske sånn naturlig og fin highlight, da. Så den er jeg veldig fornøyd med. Neste er Wonder Brow. Det er da et brynsprodukt. Jeg synes personlig at den er litt vanskelig å påføre, men det er jo for at jeg ikke har øvd med nok. Det som er med Wonder Brow er at du skal kunne gnikke på brynet ditt, og det skal være vannfast, og det skal liksom holde dritbra. Men jeg synes at den var så tungvint å ha på, at jeg gir den egentlig bare litt opp. Men jeg tenkte jeg skulle gi den en sjanse igjen. Men ja, jeg er veldig fornøyd med det neste jeg skal snakke om, så den har vært litt i glammeboka. Jeg har min i fargen brunett. For jeg liker å ha litt mørke bryn. Men et brynsprodukt derimot jeg er veldig fornøyd med, det er da Anastasia sin Deep Brow. Det har jo vært ekstremt hypet opp, det med Anastasia og Beverly Hills. Men så tenkte jeg nå da at lenge etter alle andre, jeg kjøpte det før julen noe, tror jeg. Da kjøpte jeg Browisen. Men jeg har også da kjøpt med Deep Brow, og er veldig fornøyd egentlig. Jeg må si det altså. Det er litt sånn, du må øve det litt for å klare å ha det på bra. Men jeg føler jeg har funnet en teknikk som funker for meg. Og jeg blir som regel alltid fornøyd når jeg har på den. Så det hadde jo da ikke kommet til å kjøpt meg, hadde ikke vært for at sosiale medier hadde snakket så mye om det. For ja, jeg vet ikke om jeg noensinne hadde kommet til å tegne på brynene mine, hadde det ikke vært for sosiale medier, rett og slett, altså. Det
Bare det å farge brynene var ganske nytt for meg, og jeg tenkte, herregud, det skal jeg aldri gjøre. Men her sitter jeg nå da. Det var 4 år siden jeg begynte å tegne på brynene mine, så ja. En annen ting, en ting som er veldig brukt nå, så jeg beklager det, men det er beautyblenderen min. Før, sånn for ja, sikkert 7-8 år siden, så brukte jeg bare fingrene når jeg påførte foundation, og trivdes egentlig greit med det. Men så er det jo med denne skjønnhetsverdenen her at det kommer alltid nye ting man skal prøve. Jeg har ikke prøvd Silje Sponge, jeg tror ikke jeg kommer til å bruke det her. Men beautyblender, det har jeg prøvd. Det tok lang tid før jeg prøvde det også. Jeg vet ikke om jeg skal si at jeg er sein på trenda, eller om jeg bare er litt motstander av trenda. Jeg vil liksom vente og se om hypen går over, eller om det varer. For hvis det varer, så må det jo være noe kjempebra. Så jeg kjøpte meg faktisk Real Techniques igjen. Men for noen måneder siden så kjøpte jeg den originale beautyblenderen, den her. Og det er noe annet altså. Det er faktisk det. Så jeg er veldig fornøyd med den. Så må jeg nesten ta med Ole Henriksen. Jeg har vist dere før i diverse hauls og sånn at jeg har ganske mye Ole Henriksen. Dette er jo bare 3 produkter av dem jeg har. Men jeg husker for kjempemange år siden at fotballfrue skrøyt så innmari av Ole Henriksen. Jeg tror det var mange andre store som gjorde det, Ida Wulf og sånn. Og da brydde jeg meg ikke så veldig hardt om hudpleie. Jeg hadde ikke noe hudpleierutine, jeg hadde ikke noe særlig problem med huden min, jeg hadde ikke noe behov for å investere masse penger i hudpleie, for at Ole Henriksen er ikke det billigste du kan kjøpe. Det er langt ifra det dyreste, men det er heller ikke det billigste. Men så ble det noe til at jeg prøvde, og jeg likte det veldig godt. Huden min tålte det veldig godt. Og nå har jeg vel brukt Ole Henriksen-produkter i hvert fall et år som hoveddel av hudpleierutinen min. Hvis dere vil jeg skal lage en hudpleievideo, altså morgen- eller kveldsrutine, si ifra, så kan jeg godt lage det. Det blir kjempeartig. Og da må jeg jo bare advare at det er veldig mye Ole Henriksen-produkter. Men de varer veldig lenge, de er veldig, veldig gode, og de passer også for sensitiv hud. De har mange typer, så du kan finne noe som passer til det. Og hudpleie er noe jeg bryr meg ganske masse om. Egentlig mer enn sminke. Så ja. Jeg er veldig fornøyd. En annen ting jeg har kjøpt, som var veldig vinn for noen år siden. Ja, noen år siden. Det er jo for så vidt jeg nå sikkert. Jeg føler ikke så veldig mye med på hverken Instagram eller blogger for tiden. Så jeg har ikke gjort det på lenge. Men når jeg så veldig mye på blogger og var en aktiv blogger selv, så var Levi's-shortsen overalt. Og den er jo dritkul, så jeg skjønner jo veldig godt hvorfor den var overalt. Så det endte jo opp med at jeg måtte kjøpe meg den selv også. Men jeg tror den er 3 år gammel faktisk. Så vi snakket om en stund siden. Men den, altså, en dogger shorts passer til så mye om sommeren. Og de er veldig kul. Du kan style dem på veldig mange kule måter. En annen ting som jeg er veldig glad for at jeg har blitt påvirket til å kjøpe, det er sånne lyslenker med kuler. Nå er det her en batteri som bruker å ligge på en hylle jeg har oppe, men jeg har også en som går ned på en stige. Jeg har hatt den i 4-5 år sikkert. Og jeg liker veldig godt å ha det koselig rundt meg. Jeg synes det å ha det sånn, ikke, altså litt koselig mørkt, og så ha sånne, det er veldig koselig. For sånn vi får på noen lys, tror jeg. Ja, det vises ikke på kamera, men det er lys inne her nå. Så det er jo interiørblogger og Instagram-kontoer som kom for at jeg så hvor fint det var og hadde lyst på det selv. Så det her kjøpte jeg vel for et halvår siden, på Jysk faktisk. Siste tingen jeg har lyst til å ta med her nå, det er kokebøkeren til Manuela. Her er da hjemmebakst. Jeg har 2, jeg tror det er den og Diner jeg har. Hun driver jo en bakeblogg.
Og inni her så er det en samling med oppskrifter, fremgangsmåte og litt tips og sånn. Veldig fin visuell bok. Jeg skulle absolutt ønske at jeg var flinkere til å bake og lage mat generelt. Jeg har prøvd noen av oppskriftene i de bøkene, men jeg har veldig lyst til å prøve mange flere. Og jeg tror det er fine oppskriftene på bloggen henne og de som er inne her, men det er jo litt koselig å ha en kokebok da. De er veldig fine. Mine står ikke fremme da, de er inne i et skap. Så kanskje jeg skal gjøre det som et eksperiment da, at jeg skal prøve litt forskjellige oppskrifter og sånn, så kan jeg filme til dere. Nå kommer vi med 1000 videoideer. Det er litt lurt å sette seg ned og filme til dere, så bare jeg popper alle ideene opp, så er det gjeldst å skrive dem ned. Så det var alle tingene jeg tenkte å ta med i denne videoen her. Jeg har sikkert enda flere ting jeg kan vise dere, så gi videoen en tommel opp hvis du vil ha en del 3. Eller hvis du har kjøpt noe av det her, om du er fornøyd eller ikke, skriv det i kommentarfeltet, jeg har veldig lyst til å høre. Og hva synes dere om videoideene mine? Gi meg gjerne tilbakemelding, jeg vil høre hva dere har lyst til å se her på kanalen min. Og hvis du er ny her, husk å abonner. Jeg legger ut en video i uka. Så ja, da snakkes vi neste. Ha det bra!